To ganger hver. Vi står her, står i god vanlig brasketsupositur, litt fremoverlent. Griper med bakre først, napper den litt ned, kommer over, får et ordentlig ryggtak her, og begynner å lokke med albumen og skulderen min. Ser etter sliven på andre siden. Herifra så setter jeg meg inn, hele skinnleggen min er foran magen hans. Foten er helt her oppe, ikke her nede. Helt her. Setter meg ned, og bygger over. Kontrollerer jeg her, og holder grepet der, og får et buksetak her. Fast sånn, der. Hvis jeg står motsatt, jeg fortsatt med bakre først. Så vi er her, men nå må jeg dra litt hardere, for nå ønsker jeg jo aller helst at jeg skal klare å dra det beinet her frem. Så vi kommer her. Griper, setter meg inn. Opp, og sånn. Her, får et buksetak. Pass på at dere er på føtten. Yes. Yes. To kast hver. Inn og partner. 1, 2, 3. Ja. Så det ryggrepet her, det er bedre hvis jeg møter noen som er lavere enn meg. Det er ikke så ofte, men innimellom. Men, eller om du klarer å dra dem selvsagt langt ned. Så det grepet blir helt veldig helt over her, så vi er låst med albu og skulder. Nå er jeg her, hodet mitt er på den siden her. Så jeg så mange som grep her oppe. Hvis jeg griper her oppe, så er det fort gjort at han bare dukker under. Og så er det på ryggen min. Så får det lenger ned på ryggen og lås med albu og skulder. Ok, hvis jeg får låne Andreas, skal vi gå et skritt videre. Så Andreas, gjør det litt vanskeligere for meg å kaste den over. Så han stopper meg, og så støtter han seg litt på hendene. Så inngangen er helt lik. Gjør det her i slow motion en gang. Så jeg går her. Og kutten min på hofta og skyver den litt ut. Og så må flata. Her så bytter jeg så at den går hit, den går her til å stoppe den. Første grepet blir ofte her. Prøver jeg å strekke ut. Bruker den her til å komme meg opp. Beina går ut til siden. Så ser vi etter det ultimate beste grepet. Her, foran ansiktet. Så stort sett ender du opp med å angripe den hånda du ikke holder. Så jeg er her, her, er det stort sett den armen jeg ender opp med å angripe. Så jeg går ned, så fort jeg har løftet han, så går føttene mine på hofta hans. Så skyver jeg faktisk litt ut til siden her. Og så går jeg over. Hit, klart å stoppe. Ender ofte opp med det grepet, strekker du beinet mitt, pendel, opp. Og nå, jeg må gå litt til siden. Her er det ned. Se til det grepet. Her ifra, må hofta han jo bare rolig opp. Låser, strekker ut beina, vrir over til siden, tungt bein rett over hodet, sånn som det. Nå bytter jeg posisjonen med armene mine, samtidig som jeg drar ut det andre beinet.
Her. Gripe buksa, tungt høyre bein, sånn som det. Og nå har jeg allerede justert hofta mi på linje med hofta hans. Dette her er bra for meg. Herifra, liten pendel, så er jeg oppe her. Nå går føttene mine ut til siden, og så ser jeg til grepet. Knærne går ned mot matta, hofta til. Så, la oss gjøre det en gang til, bare slow motion. Så jeg er her, her, ut, litt hit. Nå ser du at hofta mi ligger, for den måtte jeg bare skritt tilbake, for det er jeg som skal gjøre det der. Nå er det litt vanskelig å sette den, så nå faktisk har jeg et tungt bein her. Jeg prøver å presse den skulderen ned i matta, så beveger jeg meg tilbake her. Sånn som det. Pendler, kommer opp. Føttene går ut til siden, får grepet mitt, knærne går ned i matta, hofta. Så den lille justeringen jeg gjorde med hofta mi bakover. Nå kan bli på linje med hans hofte. La oss bare kjøre 4 reps der fra lukka der. 4 reps, 4 reps, 4 reps. Helt til jeg sier stopp. Vi kjører først igjen. Det er ikke sånn at den sitter der. Så er vi her. Nå, dette her gjør jeg ikke lenger. For nå er det veldig mange som bare reiser fra. Bob, la meg bytte. Du er her, ha bra meg mer. Yes, så fort det her skjer, så er det ingenting som stopper meg fra å gå ut. Ser du det? Så jeg kan drikke bare ut av dagen hans. Så vi prøver å gjøre det her i stedet. Hit, så går jeg vekt nedover, gjennom beina mine, ned i hofta hans. Så det er litt vanskeligere for den å flytte seg. Her kan jeg bare være et tiendel sekund. Ut til siden, tungt kne, rett over. Så jo mer han klarer å komme seg opp her, jo vanskeligere blir det å sette om platen. Så se nå, her, nå er jeg langt unna å fullføre en foreløpig. Her er ganske mye jobb som gjøres for å få det, for å få den skulderen ned i matta. Alle med på logikken. Så prøv å bare holde den nede hele tiden. Her, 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 og rett over hit. Så at den skulderen er så nærme matta som mulig, hele tiden underveis. Da kjører to til hver. Fokus på det. Det kan være litt vanskelig. Jeg går over hit. Nå er det veldig vanlig reaksjon. Ha presset sånn som det. Det blir inngang til triangelet. Så her bare låser jeg føttene over hverandre. Griper hodet. Her er jeg nødt til å fighte posituren. Han kommer til å prøve å reise opp. Så
Begge hender høyt opp på hodet. Herifra åpner jeg, setter jeg foten på hofta, skviser inn med kneet, griper leggen min, låser over her, og ser etter å komme på innsiden av det beinet. Godt da. En. Her. Her, han kommer opp. Jeg går her. Bare låser over. Han er ofte åpne opp, går lenger ut til siden, justerer leggen. Nå ser jeg at nå er fortsatt litt av skulderen hans i veien her. Så jeg må gå enda lenger ut og justere. Så jobber jeg meg ut til siden her. Og spiser. Når jeg skal vri meg ut til siden, så er det ofte, hvis jeg ligger helt flatt på ryggen, så blir det veldig mye friksjon og veldig tungt å dra seg ut til siden. Så sier vi er i den posisjonen her. Så det beste er selvfølgelig at den armen er over, men ofte så vil den være på den siden her også. Og jeg prøver uansett å sette vanlig triangel først, før jeg bryr meg om den armen. Så vi er her, begynner å gå på innsiden av beinet, og se nå hvordan jeg gynger litt frem og tilbake for å minske friksjonen mot matta. For å komme meg over hit. Så skjønner du at hvis jeg ligger her, så prøver jeg bare dra meg inn, så blir det alt for mye friksjon, blir det veldig tungt. Er du med på det? La oss prøve omoplata til triangel. Vi kjører bare to rett vei. Kristian, kan du rette litt klokk? Det er bedre å gå, det er veldig bra kombo å gå omoplata triangel. Så hvis du skyter direkte triangelet, spesielt på litt større folk, så kan det begynne å passere umiddelbart. Du bare, bare kaster den. Yes. Så får du dårlig kontroll her og går rett over. Men det er mye vanskeligere for deg å gjøre hvis jeg hadde gått inn i en posisjon hvor jeg hadde angrepet den først, og så skyver jeg den ifra, og så er vi her. Hver time mer låst opp. Ok, her ser du at armen er på den siden. Ideelt sett skulle den vært over på andre siden. Så jeg prøver å låse vanlig triangel, men noen ganger så presser den for mye på den siden her, så det er vanskelig å få til. Det første jeg vil prøve på da, det er bare å låse opp her. Gripe sånn som det er, og gripe min egen hånd. Og nå har jeg triangelen helt ute på ankeren. Så det jeg basically gjør nå, det er at jeg skviser den skulderen inn og over her. Så det er, nesten mer en skulderlås enn det er en choke. Så det er veldig lite risiko å prøve på. Så du ligger her, du har problemer med å få den riktige vinkelen med leggen din. Så i stedet så sklir jeg ut og går her. Faktisk en ting først. På basic triangel, hvis jeg får låst over her. Det første jeg vil se etter, er at den her er rett over nakken. Jeg husker ikke at det var noe space på denne siden, så knehasen må være tett inntil nakken hans. Så går jeg over hit. Jeg ønsker ikke at han skal stekke meg opp, så jeg ønsker å holde knærne mine ca. 90 grader i hofteleddet, så knærne mine er der ute. Hvis han begynner å stekke opp, så går jeg her og flytter skuldrene mine unna. Så hvis Andrea stekker meg opp, dette her er ikke noe gunstig for meg. Hjelp på fingre folk, så er det helt jævlig. Så jeg er her, så går jeg på innsiden og får vinkel ut til siden. Og spiser. Men nå går vi hit, så får vi ikke justert noe, så vi låser her i stedet, og går her. Da
Hvor lenge har du trent jiu-jitsu? Jeg har trent 4 år da. 4 år. Du er blåbelte, så du sa? Ja. Er du like så godt med dette da? Jeg liker at det er et mer taktisk spill når du går kampen. Det er ikke rett frem, du må tenke litt, du må vurdere hva du gjør hele tiden. Er du driver og konkurrerer også? Ja. Noen kamper nå snart, eller? Det er en Nordic Open nå, i mars, i starten første helg i mars. Hvilken vektklasse går du i? -76. Er det noe spesielt du trenger å trene på, eller er det bare å drille alt sammen? Nå er det først og fremst egentlig nesten bare drilling. Drille det meste, så sørger for at alt sikter for kamp. Det er viktig. Dårlig posisjon, det er morsomt. Yes, okay. Det er bra for deg. Er vi ferdig, eller? Eller? Nei, egentlig ikke. Ja, er det forskjell å gå mot Nicky, eller? Ja, litt høyere tempo. Det går bra. Hvor lenge har du trent? Jeg vet ikke. 4 år, kanskje. 4 år? Noe sånt, til og fra. Går kamper du også? Jeg har precis begynt. Jeg er jo sånn judokille fra dag. Åja, ok. Ja. Men dette er litt mer skoj. I think you're here, Christoph. I think you're with us since last night. I think. You usually are. Yeah, but I'm not trying to. Yeah.
toppen nå! Hold deg på topp, hold deg! Yes! Opp, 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 opp! Skramble, skramble! Tungt? Ja. Tungt nok i hvert fall. Viktig å ha kondisjonen på plass. Ja. Vi får bygge den opp her også. Det virker ikke sånn nå. Går du camper og sånn også? Går du noen camper, eller? Bare jutsu. Bare jutsu? Ja. Det nok for meg. Det holder? Ja, absolutt. Bare med gi, eller? No gi også? Ja, gi og no gi. No gi også? Ja. Riktig. Nei. Noen meritter, da? Hva? Har du noen gode meritter? Jeg tok gull i... Det var vel Jota Grappling som var den siste. Ja. Det er den eneste pallplassen jeg har. Riktig. Men det kommer seg nå. Hvilken vektklasse går du i da? Minus 64. Minus 64. Så litt forskjell å gå mot dem som veier godt over 80 her da. Ja, du merker det. Du merker det. Hvor lenge har du trent da? I to år. To år? Det er bare mer og mer gøy. Det blir det, ja. Jo mer man lærer. Ja, absolutt. Du slutter aldri å lære heller, så det er jo alltid ting du kan bli bedre på. Nei, ikke sant. Hva synes du om Nixon trener da? Kjempegod trener. På alle måter. Hvis du kommer ut av 50-50 opp på topp, så er dere ferdig. Så mission er ferdig. På engivende posisjon, så er dere ferdig. Hvis du skal reise deg opp her ut av 50-50, så er dere ferdig. Da er dere ferdig, nei. Jeg har en liten prat med Ole Jørgen her. Du var i England og gikk en MMA-kamp. Det var jeg, ja. Hvordan gikk det? Det gikk kjempebra. Total dominans. Ja, jeg har sett kampen. På Sarvik og Drammen. Det var brutalt. Hva er planene fremover? Noen nye kamper på gang? Ja, blir bra i kne, så kjører jeg på med kamper videre. Jiu-jitsu, MMA, alt som er egentlig. Kanskje litt boksing nå, jeg vet ikke, vi får se. Du blir med på alt? Jeg blir med på alt, ja. Og frontline er stedet å trene? Ja, det er stedet å trene. Nicky, god trener. Nicky er den beste treneren jeg har hatt. Thank you.